Egar og Bård Ylvisåker, velkommen hit til Nitimen. Tusen hjertelig takk. Hva er det med dere komikere som har behov for å gi ut musikk, samtidig som dere er veldig morsomme på TV? Nei, det er vel noe morsomt med å gi ut musikk da. Eller lage det. Det er jo derfor vi holder på. Vi har jo laget alt i en komisk setting inn i et komiprogram. Så det at det blir liksom produkter ut over det er jo på en måte mer sånn, det blir det bare som en sekundær effekt. Men det er jo ingen, vi har jo ikke planlagt å hverken havne på Billboard eller gi ut plater eller noen ting. Men hva er det planen i det hele tatt med plater? Nei, altså platen er jo bare en samling av låter som har vært på TV. Så veldig mye plan utover det er det ikke. Vi har jo gitt ut låter hele tiden når vi har holdt på. Vi har sluppet de på iTunes og sluppet de på Spotify. Det er jo primært fordi at folk egentlig sender mail og spør går det an å få tak i musikken. Og så gjør vi det. Men vi er jo ikke platemennesker i hodet, sånn sett. Det er ikke en sånn barnedrøm. Vi har jo på nettsiden vår så går det an å kjøpe t-skjorter også, men vi er jo ikke akkurat sånn klesdesigner for den slags skyld. Så dere kommer ikke på radioen for å selge t-skjorte? Nei. Vi har ikke gjort det enda. Nei, men vi kan kanskje gjøre det. Kanskje vi skal begynne å pushe litt med klær. Men dere, tilbake til Boys Voice og Lille Lørdag-gjengen. De ble jo begge lister, og en av de ble Spellemann nominert. Dere har vunnet og blitt lister. Hva er det med komikere som får det til? Altså, ligger det musikalskhet i komikere, tenker dere? Ja, det er vanskelig å si det der greiene der. Det er jo jeg tror jo felles for alle disse låtene, inkludert våre egne, er jo at de hvis det ikke hadde vært humor i de, så hadde de på en måte ikke nådd dit de har nådd. Sant? Det er jo hele det der med at det skiller seg ut ifra den vanlige sånn seriøse popmusikken da. At plutselig folk får noe å le av som er litt gøy. Og så hører man bare masse på det. Så. Og så er det jo veldig mange komikere som ikke gir ut musikk og lager musikk. Dette er jo bare den formen for humor vi har alltid hatt likt å holde på med. Men er det også humor å gi det ut på CD, liksom? Ja, i 2014 er det jo for så vidt det. Men noen mener fremdeles at ikke alle hører på Spotify, at noen går på Coop og kjøper en CD, og det må du for all del få lov til å kjøpe musikken de og hvis de har lyst. I Tyskland er det CD som er greien. Vi satser på Tyskland, det er det som er. Ja, men det er dere hørte det først på Nitimen. Ja, nei, men det er fint at du har et par norske låter med også da, på plata. Ja, må det. Slå an i Tyskland. Det er det tyske markedet. Ja. Ja, de skjønner ikke engelsk, vet du. Men det er mange tyskere som hører på Kari Bremnes, for eksempel. Hun synger på nordnorsk. Så det er absolutt et marked for en norskspråklig musikk. Det er så mange der vi har vært igjennom. Det er nordnorsk. Selvsagt. Jeg trodde det var tysk. Nei. Dere, nå tar vi og spiller en av låtene deres. Hva er det dere har lyst til å høre fra deres egen plate? Nei, vi har jo ikke lyst til å høre noen ting, men vi Nå er du negativ. Nei, vi vil gjerne spille en sang som er den vi slapp i går på TV, som er en sang egentlig om parforhold, liker vi å si, om hva som skjer når man holder ting skjult for hverandre, og hvor vanskelig det kan være å fortelle mørke hemmeligheter. Jeg trodde det handler om matallergi, jeg. 50-50. Var det ferdig nå? Nå er det nok. Ok. Fine greier. Det her er altså Ylvis-brødrene. Bård og Vegard Ylvisåker som nå har gitt ut musikk på CD, faktisk. Vi lovte rett før Intolerant, som vi hørte her, at vi skulle få vite... Ja, vi har jo snakket litt om at vi må jo få vite om et sånn hemmelig prosjekt. Ja, vi snakket om det litt før, at dere har skrevet her bak på Takk til om USA. At dere ønsker å henge med alle store kjendisene i USA. Ja. Og så under en TV-messe i Cannes så røpte sjefen for Lionsgate Television Group, veldig fancy navn, Kevin Beggs, at de har også planer med dere. Han sa nemlig det at vi er interessert i mange av de komiske talentene der ute. Og vi gjør også noe med Ylvis-brødrene, kjent for What Does the Fox Say? Og vi skal samarbeide med dem om noe. Og det her sa han altså fra en scene, ifølge en bloggfilter. Så Bård og Vegard, hva er det han snakker om? Han snakker om at vi har inngått et lite samarbeid der vi skal på en måte... Lionsgate er et stort produksjonshus i USA som har jo 1 milliard prosjekter, og de kan jo på en måte fasilitere at vi kan prøve å komme på noe, kanskje funker det, kanskje funker det ikke. Det er jo sånn som vi gjør hele tiden, med mange. Hele tiden, bare for... Altså, nå er vi ferdig med en sesong. Noe må vi jo gjøre på. Så det er ikke mer konkret enn det.
Det er sånn politikersvar, dette her. Ja, men vi er i en litt sånn politikersituasjon, og det er akkurat så mange ikke tror på oss, men det er jo litt deilig. Vi vil jo ikke ha så veldig faste avtaler. For nå Vi er jo ikke i politikersituasjonen, for politikerne vet jo hva de egentlig mener, men så sier de noe ullent. Men vi er liksom der at vi har inngått et samarbeid med de, og skal finne ut om vi skal gjøre noen ting. Men at vi skal noe er jo åpenbart, fordi at vi elsker å jobbe, og vi trenger å jobbe, og vi begynner på jobb med en gang vi er ferdige her, og prøve å finne på nye ting. Men du sier at dere gjør det stadig vekk. Er det liksom flere enn Lionsgate dere samarbeider med? Nei, ikke konkret. De har vi jo inngått et konkret samarbeid med, men det samarbeidet igjen er jo ikke så veldig konkret da, annet enn at hei, skal vi prøve å finne på noe sammen en eller annen gang, eller ikke? Dere hadde gjort dere kjempebra som politikere. Tusen takk. Hvilket parti ville dere da ha gått for? Å representere? Nei, vi liker å holde fast i venstresiden, altså. Enn så lenge. Så Senterpartiet hadde det blitt. Jeg er glad i landbruk. Men nå blir jo det da altså USA. Dere sier jo det nå. Det blir USA hvis USA blir et bedre alternativ, fordi at det er veldig viktig for oss at vi har jo dødsfett i Norge, så vi har ikke lyst til å kjøpe House in the Hills. Vi er blitt såpass gamle nå, vet du, at vi er ganske sånn pragmatiske på at ok, vi skal ikke reise bort til USA og prøve oss på noe greier der borte som ikke er like fett som det vi gjør i Norge. For det vi gjør i Norge nå er jo kjempegøy. Vi har jo det som plommen inn i selve vaktlegget. Men dere synes dette er kjedelig svar? Altså, det hadde vært gøy om du liksom sa liksom, nei, nå skal vi lage det showet. Og det forstår jeg, og det har jeg veldig forståelse for. Men det er bare at det er ikke noe der. Og vi er litt kjedelige med vilje. For vi er blitt 30 år, og vi orker ikke å være liksom 19 og si yes, we would like to make some television with you, that's awesome. Fordi at hvis det ikke blir bedre i USA, så er det ingen grunn til å gjøre det i USA. Men likevel, dere reiser jo ned til USA. Dere jobber med Harald Svart der borte, og dere har jobbet med Stargate. Det er jo store navn. Ja, Harald Svart har vi jobbet med i Norge. Har dere vært her? Dere har jobbet her? Og i Latvia. Så han har ikke vi... Nei, jo, men det er jo klart det at der borte er det jo mulighetens land, så det har vi jo alltid vært fristet til, og nå har det jo åpnet seg dører, så vi er jo absolutt på turer over der for å se om vi kan finne på noe moro. Altså, nå blir jo det litt USA fremover, og dere har jo sagt på takk til lista her på CD-en deres at dere ønsker å henge med alle kjendiser i verden. Ja, det er jo en barndomsdrøm. Ja, hvem er den største dere har lyst til å henge med? Ja, One Direction. Ariana Grande. Samuel L. Jackson. De tre. Ok. Ja, det er ikke tre da. One Direction er jo 5 stykker. Men da blir det 8 plutselig. Syv. Ok, ja. Dårlig hoderegning. Men da håper vi at det går i boks da. Ja, det håper vi. Akkurat det tror jeg vi skal klare. Å henge med men fint, Samuel. da får vi jo sett bilder av dere i avisen og dere henger sammen med Samuel. Vi lover å Jackson. sende bilder med en gang. Ja, vi gleder oss. Takk for besøket. Takk for oss.